Tusen takk, Dag Morten. Det er noe med sjefer og hierarkier. Og det er et par måter. Og den ene å være helt uten sjefer, den andre å bytte på en gang imellom. Og nå Dag Morten min sjef, og for 8 år siden så var vel jeg din. Så her har vi... Her forsøker vi da å leve sånn som vi leve etter vår egen teori. God morgen til dere! Det fantastisk hyggelig å se så mange her I dag. Det må jo bety at dette et tema som fenger. Jeg har, som Dag Morten sa, jobbet med dette en god stund de siste 7-8 årene. Med å prøve å forstå nye typer av organisasjoner som der ute. Så dette jeg skal snakke om nå, det basert på mange case-studier og fremdeles da pågående aktivt arbeid med en del av dette. Fordi nå står vi overfor noe som, vi har ikke fasiten, vi har ikke alle de gode benchmark-casene, men vi vet at en del av disse tingene utfolder seg rundt oss, og dere medaktører I det. Så dette et område som jeg synes veldig spennende. Jeg håper at noe av både den entusiasmen jeg føler for det, og noen av de tingene som vi ser der ute, kan være til nytte for dere også I deres organisasjoner. Jeg så at I da annonseringen her, så ble det da lovet at jeg skulle gi nyttige, praktiske råd. Det jo veldig farlig å be en akademiker om det, men jeg har prøvd å ta dette veldig alvorlig da. Så hvis vi ser på en organisasjon et formålsrettet aktivitetssystem, og som på et eller annet vis må koordineres og kontrolleres for å fungere. Og organisasjoner identifiserer, sorterer, tilordner, koordinerer ressurser for å nå sine mål, og så må dette ha et eller annet eksternt og internt samsvar. Så langt noen opplagte definisjoner. Men det jeg har lyst til å legge vekt på her aktiviteter, det kontroll og koordinering, som vesentlige deler av å organisere, og det noe med å få tilpasset organisasjonen sine omgivelser. De organisasjonene dere med høy sannsynlighet arbeider I, basert på designprinsipper som minst 2000 år gamle. Vi vet at mye av dette var utviklet på plass og I bruk I den romerske armé. Og en del før dette. Det var hierarkier. Et hierarki et komplekst system hvor ulike subsystemer underordnet hverandre gjennom en eller annen form for autoritetsrelasjon. Og mye organisert på denne måten, og vi har på mange måter levd igjennom en hierarkisk æra på et par tusen år. Hva det som noe av grunnlaget for at man organiserte den romerske armé på denne måten? Hva var noen av de utfordringene man stod overfor? Jo, en, de som skulle utføre arbeidet var antatt ikke smarte nok, eller vi ville kanskje I dag sagt at de hadde ikke tilstrekkelig kompetanse til å da forstå hvordan de skulle gjøre jobben sin. Jeg tror det noen elementer at de ikke nødvendigvis var helt villige heller, som da kan tyde på at de var smartere enn man nødvendigvis ville gitt dem kredit for. Og nummer to var at der hvor de var I feltet, så hadde de naturligvis ingen oversikt. Så de så jo bare akkurat det som var rundt dem, de som var rundt dem, situasjonen som var rundt dem. Slik at man trengte noen som var høyere oppe, som kunne få informasjon fra en rekke ulike kilder, se helhetsbildet,
Og så på et eller annet vis da sørge for at de som skulle utføre oppgaven, I dette tilfellet da å slåss, faktisk visste hvor og når, og mot hvem. Nettopp, ikke minst det siste. Jeg tror Janne Karlsson, tidligere SAS-direktør på et eller annet tidspunkt, sa at hierarkiet veldig fint om man skal skjute av kunden. Det var vel godt poengtert. Men jeg husker at jeg da jeg var barn, så kjøpte min mor, hun kjøpte Norsk Ukeblad til jul. Og der var det sånne finn fem feil I dette bildet. Sånn, og det var, hvis jeg nå tar denne fremstillingen jeg har gitt, hva det som feil med de underliggende grunnlaget for å organisere hierarkisk med den historien jeg fortalte? Nummer en, de som nå skal utføre jobben, med høy sannsynlighet smartere enn de som forsøker å lede dem. Og nummer to, vi trenger ikke lenger et hierarki for å kunne ha oversikten. Vi I stand til, ved hjelp av digitale teknologier, nettverksteknologier, å ha oversikten hvor som helst. Men likevel så fortsetter vi da. Har vi I hvert fall fortsatt med dette som hovedprinsipp. Og så tenker vi at nei, men dette var jo alt for enkelt. Vi har jo fått masse nye, fine organisasjonsmodeller. Vi har jo fått matrisen, for eksempel. Ja, det noen som ler, ja. Det var ordet fine jeg brukte. Vi har fått matrisen, og så har vi jo til og med fått nettverksorganisasjoner. Men de jo også bare hierarkisk koordinert og kontrollert. En matrise, det jo bare et flerhodet hierarki. Vi jo vant til den første, da, I familiesammenheng. Ikke sant? Vi barn, har flere foreldre. Ikke sant? Så da vi to. Og så har vi da konstruert en del organisasjonssystemer som har både 3 og 4 og 5 og 6 ulike overordnede som man på et eller annet vis rapporterer til. Men det fremdeles hierarkisk. Så har vi disse multivirksomhetsnettverkene, og de mye flatere, men de fra alle de beskrivelsene vi stort sett har av dem, så de allikevel hierarkisk kontrollert. Det en eller annen virksomhet som sitter I senteret av disse, og som styrer med sine partnere. Vi har fått en god del mer fleksibilitet forbundet med de, men vi har fremdeles hierarkiske strukturer. Det noen av dere som har opplevd dette? Det har alltid vært vanskelig å spå, spesielt om fremtiden. Men det da I ferd med å bli verre. Og her kunne vi lagt på masse ulike grafer som sier et eller annet. Jeg tror Economist for 30 år siden tror jeg hadde den aller beste betegnelsen av dette. The rate of change has changed. Den dårlige nyheten at dette fortsetter. Så hvis vi ser på teknologiintroduksjoner, ulike målinger av turbulens, ulike målinger av kompleksitet, så øker dette. Hierarkier står for fall. Hvordan kan vi tilpasse oss denne økte kompleksiteten? Jo, hierarkier faktisk fantastiske til å forholde seg til kompleksitet. Det en av deres store styrker. Så vi har, hvis vi har høy kompleksitet I omgivelsene, så må vi på et eller annet vis ha en tilsvarende kompleksitet internt, slik at vi kan matche alle tingene. Så betjener vi 100 forskjellige kundesegmenter, så har vi antageligvis 100 forskjellige produkter, 100 forskjellige posisjoneringer, og så har vi en del krysskoblinger mellom dette internt. Har vi noen tusen leverandører, så har vi antageligvis noen tusen som på et eller annet vis driver og følger opp disse, og så alle disse koordinert sammen. Dette fungerer jo faktisk ganske bra, det. Vi hadde jo ikke greid å gjøre alle de tingene vi har fått til I det moderne samfunnet hvis vi ikke hadde mestret hierarkiet. Hierarkiets virkelige begrensning, den ligger ikke I forhold til kompleksitet, men den ligger I forhold til kombinasjonen av kompleksitet og dynamikk.
Så når omgivelsene ikke bare høyt variert og veldig sammensatt, men de faktisk endrer seg med et høyt tempo rundt oss, da sliter hierarkiet. For hva må vi gjøre da hver gang det endrer seg rundt oss? Jo, da må vi til å reorganisere. Og reorganiseringer av et hierarki, det en stor øvelse. Det noen av dere som helt sikkert bedriver denne øvelsen på daglig basis. En del av dere, når jeg har sett på deltakerlisten, en del av dere leder dette. Og en del av dere blir utsatt for det. Men, ikke sant? Men uansett hvor vi så det krevende hvis vi skal ha en organisasjon. På den ene siden så skal den, har den ting den skal gjøre, og på den andre siden så må den hele tiden holde på med å endre seg selv. Den bruker masse tid, kapasitet og ressurser på å endre seg, kombinert med det den skal utføre. Dette ikke noe ukjent digitalt fenomen. Hvis vi ser da på det som driver alle disse digitale systemene våre, operativsystemene, så har det vært kjent i 30-40 år fra de som utvikler operativsystemer, når de begynte å skulle ha operativsystemer som skulle gjøre flere prosesser samtidig, så kom de opp med et fantastisk begrep som heter trashing. Det på det tidspunktet hvor datamaskinens ressurser i hovedsak brukes til å bytte fram og tilbake mellom de prosessene som skal utføres, i stedet for å utføre noen av prosessene. Det den digitale organisasjonen vi ikke ønsker oss. Og det skjer en filtrering og en forsinkelse i hierarkiet. Hvis vi fortsetter da i militære tradisjoner, så sa von Clausewitz, og han har vært veldig populær i mye ledelses beskrivelser, ikke så populær i ledelsesforskning, men i veldig mye ledelsesbeskrivelser, så sier han at problemet med krigføring, det knyttet til tåkelegging av slaget, the fog of battle, og friksjon i kommandolinjene. Ikke sant? Slik at man ser ikke hva som skjer, og når man ser hva som skjer, så tar det lang tid på et eller annet vis å få oversatt den innsikten man har til det som skal utføres. Det blir vanskeligere og vanskeligere for ledere høyere opp å forstå hvordan ta i bruk interne og eksterne ressurser når situasjonen rundt ikke lenger stabil. Så det vi ser at en på tvers av mange sektorer, og igjen så det faktisk det militære, som foregangsorganisasjonene, for å drive fram en del av utvikling, flytter seg fra hierarkiske tilnærminger til samhandlingstilnærminger, eller collaborative approaches, som det heter på engelsk. Samhandling, interaksjon, samspill, vekselvirkning mellom to eller flere aktører som handler med hverandre. Så vi begynner å se modeller som begynner å skifte fra at dette systemet skal koordineres på et eller annet vis med at ting kommer opp, og når de har kommet nok til toppen, så skal de ned igjen. Det den hierarkiske modellen. Og så kan det hende at vi da har lagt på mange dimensjoner av den, til noe hvor vi ser at en vesentlig del av dette samspillet og samhandlingen skal skje i samme plan. Så kan man tenke oss, ok, det hørtes jo for så vidt greit ut det, men fungerer dette i praksis? Ja, vi har masse bevis på at det fungerer i praksis, og da det neste spørsmålet som nå burde ligge i deres hode, det hvordan. Jeg håper det en av grunnene til at dere her i dag. Hent inspirasjon fra maurene. Noen av dere har muligens sett det lille oppslaget mitt som var på Bay Business Review for en stund siden. Det fikk 5000 besøk i løpet av en uke, tror jeg. Som jeg i hvert fall synes var veldig morsomt. Nå skal jeg da forsøke å vise en liten video. Skal vi se hvis digitale teknologien står meg bi. Sånn, og så skal jeg bare stoppe den et litt øyeblikk, fordi det dere nå ser det er faktisk en film, så det er ikke en simulering, men det er en film som
bearbeidet lite grann, så den komprimert ned I tid. Men det dere ser altså et bilde av maver som I utgangspunktet kommer ut fra senter her, og som søker etter mat I sine omgivelser. Og det dere ser at innledningsvis så kommer det ut sentrert, og så det veldig mye tilfeldig søking rundt omkring, og så ser dere at det danner seg noen spor etter hvert. Og maver faktisk veldig flinke til å gjøre noe som vi må ha brukt på dette tidspunktet, I hvert fall 20 år på å prøve å forstå I strategifaget. Dette ganske pinlig egentlig. Det sånn, vi kunne heller godt ha satt oss på en stubbe ved siden av en mavertue, antageligvis fått svaret. Men det det vi kaller exploration and exploitation. Fordi maver jo fantastiske til dette. De jo sultne, så de trenger å finne noe mat. Og de har jo en stor tue å skulle mate. Så, eller I hvert fall maverne som inne I den. Og innledningsvis, når de starter ut, så vet de jo ikke hvor maten Så da søker de faktisk tilsynelatende tilfeldig. De har noen mønster I dette, men hvor de da løper rundt. Og når en maver finner mat, så tar den naturligvis med seg denne maten tilbake til tuen, for den vet veien hjem. Men så slipper den da luktestoffer, feromoner, på vei tilbake. Så blir det et lite spor, et svagt spor, og så det en maver I nærheten, som ute og leter etter mat. Ah, her var det et spor. Da prøver jeg å følge det sporet. Jeg fant mat. Ok. Og så, på vei tilbake til tuen, så legger jeg inn litt mer feromoner. Og etter hvert så blir lukten av feromoner sterkere. Maver som lenger borte begynner å trekke inn imot der hvor dette sporet var. Og så blir det sterkere og sterkere så lenge det mat. Og så begynner alle maverne, eller en stor andel av dem, å gå langs disse sporene. Og på et eller annet tidspunkt så det ikke mer mat igjen. Og da slutter de å legge igjen disse luktestoffene, og så svekker sporet, og så begynner de å søke mer tilfeldig igjen. Dette jo ekstremt avansert strategisk adferd. De greier jo, de jo det vi kaller da, vi har jo funnet enda et fantastisk ord for dette, vi kaller dette for ambidextrous behavior. De klarer da samtidig å både eksplorere nye ting og utnytte de ressursene de får. Og det det dere ser I denne lille simuleringen. Så dere ser hvordan de over tid finner disse veiene og greier å tappe disse tingene, finne matressursene, og så danner de systematiske spor til disse. Nå tror jeg skal sette sånn avbryt, og så gjør jeg sånn. Så vi har altså en kube, og vi har vi har helt klart en organisasjon. Men det ikke slik at dronningmaveren sitter der med ledergruppen sin, ikke sant? Hver mandag morgen. Da vi ledermøte dere, så den samlet alle de viktigste, sånn the vice presidents, som da snakker litt om situasjonen. Vi begynner å bli sultne her nå, vi må ut og utforske litt. Det noen som har kommet og tatt de matressursene vi hadde, og så videre. Kanskje dere kan lete litt annerledes? Nei, det fungerer jo ikke sånn. Alle maverne jo utstyrt med denne underliggende protokollen og et sett av prosesser som de gjør. Hvis jeg ikke lukter noe, let tilfeldig. Hvis jeg lukter noe, følg sporen av lukten. Hvis jeg finner noe, slipp mer lukt. Og dette enkle repertoaret av protokoller, som altså dette luktestoffet, og små mikroprosesser, I stand til å styre denne adferden aggregert. Ha med dere dette bildet når vi går fremover. Og så har jeg tenkt å bli litt historisk her. Her har jeg stjålet da titlen fra en historiker, journalist, Burke, som da har en fantastisk både bok og en serie som heter BBC-serie som heter The Day the Universe Changed. Og hans underliggende poeng med denne at det det vår oppfatning av verden som endrer den.
Dette en av hans liksom, underliggende biter. Vi har noen store perioder hvor vi plutselig skjønner og konseptualiserer ting på andre måter. Og gjennom en del av disse så endret universet seg. Og nå vi I ferd med å endre vårt organisasjonsdesign, vårt arkitektoniske univers, tror vi. Den store endringen skjedde I 1966. Da skjedde det veldig mange ting, så jeg skal nå gi dere et lite digitalt tilbakeblikk. I 1966 publiserte professorene Ole Johan Dahl og Kristen Nygaard en artikkel som het Simula, an Algol-based simulation language, I tidsskriftet The Association for Computing Machinery. Dette var faktisk begynnelsen på det arkitektoniske systemdesign-paradigmet som alt det vi nå ser rundt oss, som digitalt, startet fra, objektorientert. Og hva var en av hoved... Jeg håper dere greier å lese dette, og når dere har kommet igjennom til å utføre liksom, instruksjon nummer 20 her, så kan dere bare rekke opp hånden og si fra. Jeg bare la med litt kode sånn av historiske hensyn her. Men det geniale for det, fordi frem til 1966 så hadde alle programmeringsstrukturer, de hadde vært hierarkiske. Så man hadde på en måte tatt prinsippene fra den romerske armé, og så lagde man seg moduler, som da hadde supermoduler, som hadde kontrollsenteret på toppen, som ordnet med hva alle modulene gjorde. Og så sa de at, men vi kan tenke på dette på en annen måte. Vi kan lage noen klasser av ting, som er noen aktivitetssett, som kan representere objekter som der ute. Og så kan vi egentlig lage mange sånne objekter, og så kan vi tenke på hvordan de, når de der ute, kan få lov å spille sammen, og på den måten være mye nærmere en modell av de systemene vi ser rundt oss. Tenk egentlig på det. Egentlig hadde dronningmæveren funnet dette ut lenger før dem, altså. Fordi det hun egentlig gjør naturligvis at hun produserer maver med disse innebygde egenskapene, og så slipper hun dem løs. Ikke sant? Og ved hjelp av de små protokollene og prosessene de har, så greier de å få dette til å fungere ordentlig. Dette er det som har drevet mesteparten av den digitale verden. Så Ole Johan Dahl og Kristen Nygaard, dette startet I Norge. Det synes jeg veldig kult. Nummer to. Andre forskere ved navn Roberts and Merrill publiserte, og dette også 1966, publiserte spesifikasjonene for ARPANET. Og ARPANET forløperen til internett. Og det ser dere I bildet her, det altså fra 1967, dette venstre der. Det det første internettet. Det koblet sammen to PC-er. Dette var da en revolusjon ved hjelp av et pakkeswitchet nettverk. Og så ser vi til høyre hvordan det gikk. Hvis dere nå husker dette bildet av maverne, så ligner jo dette til forveksling på hverandre. Vi har masse små noder der ute, og så har vi noen store veier gjennom. Det noen som har dirigert de veiene? Det noen som har på en måte sittet med internett og sagt at vi må ha en stor vei her, og så må vi ha en stor vei her dit folk skal? Nei, det har skjedd faktisk akkurat sånn som maverne. Og noe av det morsomme og litt nerdete her, jeg mener jeg litt nerd, det at det arkitektoniske systemet bak internett akkurat det samme arkitektoniske systemet som det Dahl og Nygaard utviklet på samme tid. Hvis dere slår opp design av internett, så kommer dere ikke til å finne noe strukturdiagram. Dere finner bare en spesifikasjon av disse protokollene. Som alle disse nodene som kobles på internett skal finne hverandre ved hjelp av og finne en eller annen måte å rute ting gjennom på. Så vi har to på akkurat samme tid, uavhengig av hverandre, utviklinger av et alternativt arkitektonisk paradigme. 1966. Og så publiserer også I The Association for Computing Machinery, så publiserer Joseph Weizenbaum programkoden for ELISA. Og ELISA var altså verdens første bot. Og en del av dere, særlig de av dere som I bank,
Og det noen av dere som I bank, ikke sant? Dere veldig opptatt av bots for tiden. Det sånne robotiserte kundeservice-medarbeidere. Ikke sant? Robotisert helpdesk, robotisert lånebehandler, og så videre, som I stand til å kommunisere og snakke. Og så finnes det en test på dette, og det er mange av dere som sikkert både har lest boken og sett filmen. Filmen fantastisk, The Enigma, som om Alan Turing, som jo... mange ville sagt det en av grunnene til at vi sitter her, I hvert fall at vi sitter her sånn som vi gjør. Og Turing var jo et matematisk geni, og Turing introduserte på 50-tallet, tror jeg, noe han kalte The Turing Test, og som var da testen på om et datasystem var intelligent, og det var I den grad at en person som interagerte med det, eller interagerte med en person, men gjennom samme kommunikasjonskanaler, ikke ville være I stand til å skille hvem som var menneske og hvem som var maskin. Og det det vi, ikke sant? Dette en del av det vi også nå tenker oss om den digitale organisasjonshverdagen, med disse intelligente agentene ved siden av oss. Og den interaksjonen da, som var testen på Eliza, og som da viser seg også, den første som fylte det Turing-test, fordi de som interagerte med den greide ikke å skille hvorvidt det var en person de hadde I den andre enden, eller en maskin. Og det han brukte var altså en psykoterapisesjon. Så hvis jeg leser derfor, I am the psychotherapist. Please describe your problems. Each time you are finished talking, press return twice. I have a terrible headache. Maybe you should consult a doctor of medicine. I am a psychiatrist. Okay, I'll do that then. Can you elaborate on that? What are you talking about? No, I cannot elaborate. See you later. Why do you say that? Now you're just talking nonsense. What makes you believe now I'm just talking nonsense? You're not making any sense. Perhaps your plans have something to do with this. Hvis man leser ytterligere transcripts på denne, så kommer den jo da til denne klassiske utsagnet. Tell me about your mother. Så I 1966 så fikk vi altså objektorienterte systemer og arkitektur. Vi fikk internettprotokollen som bygget på samme arkitektur, og vi fikk intelligente digitale agenter. Så der begynner egentlig historien. Den digitale organisasjonen den består av mobile apper, sosiale medier, kunstig intelligens, cloud computing, Internet of Things, 3D-printing, og disse øker nå I betydning overalt. Og de øker eksponentielt. De endrer hvordan organisasjonen identifiserer og vurderer muligheter. Hvor mange av dere har Big Data Analytics-prosjekter gående I organisasjonen deres? Ja. De endrer hvordan organisasjoner utvikler og leverer nye produkter. Og en masse av dere har gjort dramatiske endringer både på utviklingssiden og på leveringssiden. På leveringssiden så har dere gjort endringene gradvis over de siste 20 årene. På utviklingssiden har dere akselerert det voldsomt. Gjennom prototyping, iterativ utvikling, Scrum, design thinking og så videre de siste 5 årene. Og den jeg skal snakke mest om nå, eller som vi snakker om nå egentlig, at digitale teknologier gjør det også mulig for medlemmene av organisasjonen å selvorganisere og unngå forsinkelsene, forvrengningene og de andre ødeleggende effektene av hierarki. Så... Hva disse robotene som vi nå hele tiden snakker om? Jeg har tatt med meg et bilde av to av dem. Den første dere ser her et bilde av robotkirurgi på Mayo-klinikken. Et stilisert bilde, men en økende andel av kirurgi I ferd med å bli gjort ved hjelp av robotteknologi. Den første naturligvis den... Ikke sant? Den store med, vi skal ikke mer enn 150 år tilbake, før det var sag. Ikke sant? Og da var det på en liksom kapp av, som var hovedtilnærmingen. Og så lagde man litt sånn mindre utgaver av disse, men fremdeles den
i en form for makrokirurgi, hvor man jobbet med, det var mennesker og det var hender som faktisk liksom var inne der og holdt direkte instrumentene. Og så har vi, jeg skal ikke si vi har ikke vært igjennom, for jeg på en måte midt i det. Men mens vi midt i det, så de ferdig med å erstatte det. Så det er også laparoskopisk kirurgi, hvor det fremdeles kirurgen som holder direkte i instrumentet, men instrumentet da støttet opp av omfattende systemer, og det veldig små enheter som utfører disse tingene. Og vi har små optiske kabler og lys og så videre inne i pasienten på et eller annet vis. Og på den måten så ordner vi jo veldig mange ting rundt omkring i kroppen på betydelig bedre vis enn det vi da kunne gjøre med grovere kirurgiske teknikker. Og den tredje er robotene. Og da det, i dette tilfellet, så det plutselig ikke lenger noen person som holder direkte i det instrumentet. Men det en robot som utfører operasjonen, og så sitter kirurgen og ser på noe som ser ut som skjermen på en PlayStation. Ikke sant? Styrer litt rundt og jobber med dette. Men vi ikke enda der hvor det intelligente roboter som gjør det. Men vi ikke langt unna at de robotene som utfører operasjonen ikke nødvendigvis styres ved hjelp av den joysticken på skjermen, men hvor roboten som utfører det faktisk har en egen intelligens, slik at den tar stilling til en del av de tingene den skal gjøre. Så vi fokuserer veldig på selvkjørte biler. De kommer antageligvis til å forvolde en del skade, så vi kan kanskje da trenge en del intelligente roboter også til å reparere den etter hvert. Så hvor finner vi disse? Jo, her har vi et bilde fra Teslas fabrikk for produksjon av modell 3. Og Teslas fabrikk for produksjon av modell 3, den utstyrt med noe som vi ikke lenger kaller for robots, eller roboter, men kobots, eller koboter. Hvor mange av dere har hørt ordet koboter før? Noen av dere har hørt, ja, det var ikke så mange denne gangen, men en kobot is a collaborative robot. Og det da en robot som ikke lenger nødvendigvis preprogrammert, eller styres av en eller annen operatør, men det en robot som i stand til å lære, og som i stand til å samhandle med både sine menneskelige samarbeidspartnere, collaborators, og sine andre samarbeidende roboter. Og en av de grunnene som gjør at det tar litt tid før Tesla da får opp produksjonen sin av Model 3, det ikke at de prøver å programmere robotene, det at de driver og trener dem. Dette en enorm forskjell. Jeg studerte robotics for 30 år siden, og machine learning. Så nå har min tid endelig kommet. Men på det tidspunktet så var man veldig opptatt av å kunne programmere dem. Ikke sant? Nå man mye mer opptatt av at robotene både trener dem opp, men faktisk at robotene i stor grad trener seg selv. Og hvis dere har sett på noen av disse robotene som inngår i kundeservice-systemer og sånne ting, ikke sant? Så lærer de en del ting, og så det tilfelle hvor de sier «Ok, I'm sorry, I can't respond to this, I will have to contact my supervisor». Ikke sant? Dere ser dette bare i tekstform. The supervisor da Jim på et eller annet vis, som går inn og svarer. Og så sier ikke Jim, nå må du, kjære robot, liksom prøve å huske dette neste gang, men roboten sitter og ser på mens Jim svarer. Og så tenker man, ok, her en situasjon, den skjønte jeg ikke, men nå skjønner jeg hva Jim svarte på den. Ok, neste gang jeg litt smartere. Ikke sant? Så neste gang behøver jeg ikke spørre Jim om hvordan de gjør dette. Og den andre at, så de involverer de andre aktørene de skal, når de trenger det, og de lærer fra de interaksjonene de inngår i. Målet for denne fabrikken at bilene skal produseres uten intervensjon av menneskelige operatører. Det 185 slike kobots i denne fabrikken. Noen av de veier oppi 6,5 tonn.
men de kan utføre nesten de kan utføre samtlige av de oppgavene som Og det et tysk selskap som den største leverandøren av disse robotene. Poenget mitt med denne lille biten ikke å skremme dere. Men jeg synes det skremmende, og det litt så, jeg vet ikke om det beroligende, om det enda mer skremmende, at Elon Musk også synes dette skremmende. Men, som grunnleggeren av Tesla. Men dette eksempler på intelligente agenter som kommer til å medvirke ved oss. Dette er de direkte etterkommerne av Eliza, som jeg viste litt tidligere, og de er programmert, og organisert på prinsipper fra Ole Johan Dahl og Kristen Nygaard og fra ARPA og internett prinsippene. Det 21. Århundre kjennetegnes ved global utbredelse av infrastrukturer for kommunikasjon, finanstransaksjoner og logistikk som skaper verdi ved å knytte aktørene sammen. Så noe av det vi nå har fått og dette skjer i parallell med utviklingen av alle de digitale teknologiene, at vi har fått en utvikling av et stort sett av nettverk som kan knytte nesten alt mulig sammen. Vi har innledningsvis knyttet veldig mange mennesker sammen, og hva det som den neste store bølgen nå? Jo, det at vi skal knytte alle ting sammen. Det betyr at vi kan nå hva som helst, hvor som helst, når som helst. Det den ene. Så dette gir jo veldig store muligheter for hvordan vi kontrollerer og koordinerer ting. Og nummer to, det betyr også at alt, hvor som helst, når som helst, legger igjen spor om hva de har gjort. Og hva kan vi gjøre med alle de sporene som legger seg av hva som er gjort? Jo, vi setter den naturligvis på artificial intelligence-programmer, som fra dette lærer om mønsterne, handlingene, hva som skjer. Dette her ikke farfetched. Ikke sant? Google nå betydelig bedre til å forutsi utbrudd av influensaepidemier, hvor og når og hvor fort de utvikler seg, enn samlede sett av verdens folkehelseinstitutter. Og de gjør det ikke fordi de har spesielt stor medisinsk ekspertise. De har faktisk ingen. Den skjer fordi den fanger opp folk som rundt i verden begynner å søke på Google etter feber, hodepine, hvor kan jeg få tak i paracetamol? Ikke sant? Og når du aggregerer alt dette, så skjønner du relativt raskt hvor det influensaepidemier på gang. Disse samfunnsinfrastrukturene reduserer kostnadene forbundet med interaksjon og samhandling, og de muliggjør derfor nye måter å organisere utveksling og innovasjon på. Så vi får et voldsom akselerering også på innovasjonstempo. Hva dette organisasjonsdesignet? Jo, det er inspirert fra både Dahl og Nygaard og fra utviklingen av ARPANET. Vi kaller det et aktørorientert organisasjonsdesign. Hvis man snakker med noen ledere eller konsulenter, for den saks skyld, eller til og med handelshøyskoleprofessorer, så vil de typisk si at organisasjonsdesign, ja, det jo på en måte det de strukturelle relasjonene, og så det prosesser og en del verdier og kultur og så videre som inngår rundt det. Så at vi har et strukturell, vi har satt likhetstegn mellom struktur og design. Men i dette andre paradigmet, så ligger ikke designet på det strukturelle nivået. Designet ligger på protokollene og prosessene, på mekanismene for samhandlingen, akkurat som i medverdene, og så lar vi strukturen få lov å utvikle seg over tid, på egen hånd. Akkurat som vi så i medverdene som utviklet en struktur, de utviklet jo forsyningslinjer for mat til tun. Og vi har utviklet og funnet fram de samme forsyningslinjene for informasjon i internett. Det ingen som har designet de linjene for oss. De har vi stort sett funnet fram til gjennom handlinger, på individnivået. Og dette et annet paradigme. Fordi vi skifter ideen om hvor designet lokalisert. Aktører
parentes, menneskelige og digitale aktører, fordi det en stor forskjell mellom organisering de siste 2000 årene og nå. Vi har i stor grad organisert mennesker som gjør ting, og så har vi gjennom teknologisk innovasjon og utvikling organisert mennesker som opererer maskiner. Men vi kan fremdeles organisere menneskene, og så maskinen noe som menneskene har kontroll på. I den digitale organisasjonen så skal vi organisere menneskelige og digitale agenter som skal samhandle. Maskinene ikke lenger et påheng til sine operatører. Maskinene aktører som utstyrt med evner til ting de kan gjøre, og som utstyrt med preferanser, ting de forsøker å oppnå. Vi organiserer det gjennom protokoller, prosesser og infrastrukturer. Protokollene, det prinsippene for hvordan de interagerer med hverandre. Og da, hvis vi bare går tilbake til maverne, så disse feromonene protokollen deres. Mat, dropp, lukt, går i den retningen. Så jeg greier å lese det. En enkel, entydig kommunikasjonsprotokoll, som jeg skjønner hvordan jeg signaliserer noe, og jeg skjønner hvordan jeg leser den. Det noen prosesser som de utfører, som til sammen gir resultater. Ja, maverne søker, henter mat, bringer den tilbake. Slipper feromoner. Og det en infrastruktur som binder dem sammen. For maverne så de heldige, da, fordi deres fysiske omgivelse også deres kommunikasjonsinfrastruktur. De dropper disse luktestoffene i naturen og finner den. Og hva gjør vi i den digitale organisasjonen, som geografisk distribuert over tid? Jo, vi legger ut digitale allmenninger, hvor vi i stand til å dele all informasjonen om hvor tingene finner seg, og legge igjen alle disse sporene og behandle dem. Og så har vi to typer av allmenninger som fremstår i denne verden og denne form for organisering. Og den første og det den som nøkkelen til organiseringen av dette, og det et felles situasjonsbilde. På engelsk kalles dette a shared situation awareness, og det et av de sentrale uttrykkene i nettverkssentriske operasjoner, som nå har egentlig tatt over all tenkningen i alle de store forsvarssystemene rundt i verden. Det andre stedet man finner det igjen faktisk rundt akuttmedisin, hvor man trenger et delt virkelighetsbilde. Da kan dere se på teamet av spesialister rundt pasienten i operasjonsrommet. Og så har vi kunnskapsallmenninger, hvor vi deler praksis, informasjon, funn og så videre. Så designet her menneskelige og digitale agenter som samarbeider, teknologier som kan forbedre alt, produkter, tjenester, interne prosesser, eksterne relasjoner og så videre, og medlemmenes selvorganiseringsevne. Og det inkluderer også de digitale medlemmene. Blant utfordringene ligger identifikasjon og utvelgelse. Det blir enda viktigere å finne fram til de som både kan det de skal gjøre, og samtidig har ferdigheter og evner til å selvorganisere. Den dårlige nyheten her alderssammensetningen i denne forsamlingen. Den gode nyheten at de dere ansetter kommer til å ha en del av dette allerede bygget inn. De vant til å jobbe på denne måten. Det en assimilasjon av digitale agenter som kan lære å automatisere og forsterke oppgaver. Nå må vi begynne å tenke på hvordan vi skal forholde oss til de nye digitale aktørene i organisasjonen. Og utvikle protokoller, prosesser og allmenninger som kan støtte samhandling. Her det to selskaper. Det ene av disse kjenner dere, Google. Dette en liten beskrivelse av Googles organisering. Google organizes itself into flexible, diverse and modular units of employees that can be reconfigured quickly. To enable cross-functional collaboration, Google fosters a marketplace of ideas in which briefs about new ideas and projects are published internally. Employees can vote for the most promising projects and choose which ones to support with their time. Hva minner dette om i presentasjonen her? Maver. Den samme mekanismen
jeg har noe her. Det noen som har lyst til å være med meg på det? Når vi har en kritisk masse av noen som har lyst til å være med meg på det, så gjør vi noe med det. Den andre Valve Corporation, som de fleste av dere ikke har hørt om, men som et selskap som også driver I digital space. They recruit individuals who in their estimation have the capacity to create value in a marketplace of ideas. They are allowed to self-select the project on which they want to work. A new project can be started if at least three peers agree that it is worthwhile, the rule of three. Project teams are empowered to sense, shape, and seize their own market opportunities. It is expected that teams will engage with external stakeholders via open innovation methods, such as crowdsourcing, user communities, innovation contests, etc. Network-centric operations is a military doctrine or theory of war pioneered by the United States Department of Defense. The first complete articulation of the idea was contained in the book Network-Centric Warfare, Developing and Leveraging Information Superiority by Albert Garska and Stein I 1999. Det ikke lenge siden. Dette nå den dominerende tilnærmingen på tvers av alle store militærsystemer. Det for øvrig også da, som en liten sidenote her, det første stedet hvor en artikkel vi publiserte I Strategic Management Journal I 1998 om en virksomhetstype som vi kalte The Value Network, siteres. Og dette resulterer da I et sett av lag som the effector layer, the information layer, the satellite layer, så har de ofte et collaboration and command layer, hvor verdenskonseptualiseringen ikke lenger I hierarkiene av de forskjellige enhetene nedover, men I 3, 4, 5 store globale grids eller nettverk som bidrar til å konsolidere informasjon, som mange jobber rundt knyttet til å forbedre den, slik at man får et bedre fellesdelt bilde. En samhandling mellom de som skal treffe valgene og et nettverk for transport av våpenmakt. Dette et helt annet prosjekt. Dette et prosjekt som heter The Open Source Drug Discovery Community. Det initiert av den indiske regjeringen for å utvikle medisin mot resistent tuberkulose. En type sykdom som mange dør av, men de som dør stort sett for fattige til å betale for det, til å betale for behandling, slik at det har hatt liten interesse fra den farmasøytiske industrien. Her det 8000 mennesker som I en flat struktur arbeider sammen om å utvikle medisin, nesten uten hierarki, på de samme sett av mekanismer. Her det computer scientists, biologer, farmakologer, medisinere, kjemikere, som jobber sammen, som utfører sine eksperimenter, får de lovende resultater, signaliserer det til de andre trekker til det, forsøker det, tester ut, viser seg å være ytterligere lovende, så forsterkes veien, viser det seg å ikke være så lovende, så svekkes veien dit. Etter 4 års operasjon av dette, så går de nå, så de nå I klinisk utprøving. Og de travelt opptatt med å organisere det neste collaborative community for å utvikle medisin mot malaria. Dette skulle I prinsippet ikke vært mulig. Og her et som jeg involvert I, som dette fikk nettopp Peter Drucker-prisen for beste innovasjon I USA 2016. Dette The Cincinnati Children's Hospital Improve Care Now-nettverket, hvor de har 25.000 pasienter med deres foreldre og 60 sykehus involvert, som arbeider sammen på en nettverksbasert måte for å mobilisere den beste kompetansen rundt den enkelte pasient. De bringer foreldrene inn på en likeverdig basis I å diskutere behandlingen rundt deres barn, for de som, som bruker mest tid med dem og som ser best hva som skjer. Og I tillegg så bruker de det samme nettverkssystemet det laget over til å utvikle nye behandlingsmetoder.
I løpet av de siste 8 årene så har tilbakefallsraten sunket fra 89 til 51%. Og tiden det tar å utvikle og teste nye behandlingsmetoder har sunket med 50-60%. Praktiske råd. Bygg ned hierarkiet. Reduser antall nivåer I organisasjonen. Identifiser hva medarbeidere kan organisere selv. Se hva som skal til for å realisere det I form av samhandlingsarenaer og spilleregler. Legg til rette for å støtte medarbeidere I selv å finne ut hvordan oppgavene skal løses. Teknologi alene ikke en løsning, men den kan støtte opp under samhandling. Mange har mislykkede eksperimenter bak seg, hvor de har tenkt at nå får vi en Facebook at work eller en Microsoft-plattform, og så får vi samhandling. Og så oppdager de da til sin fortvilelse at de fikk ingen samhandling. Det fordi man trodde dette var et teknologisk fenomen, og ikke et organisatorisk fenomen. Og den siste og det kanskje den viktigste her, benytt prinsippene fra selvorganisering I utforming av selvorganiseringen. Involver de som skal organiseres I utviklingen av organisasjonen de skal delta I. Det en fantastisk stor ressurs, og vi begynner å se mange eksempler også på at dette skjer. De digitale organisasjonene samhandlende, agile og flate. De befolket av millennials og digitale agenter som arbeider side om side. Den trenger digitalt opplyste ledere som kan sette den digitale agendaen og skape en ramme for digitalisering av alle aspekter. Og det skjer med akselererende hastighet. Digitale ledere må evne å synkronisere sin organisasjon til digital klokkehastighet. Takk for oppmerksomheten.